Lukas 12, 31. But rather seek ye the kingdom of God. The kingdom of God. God stender her. The kingdom of God. Lukas 12, 31 tja Viktor. Noi søkje rujtje hansara. Rujtje hansara. Ikke rujtje Guds. Så sier du, ja, men det er rujtje Guds. Man forstender det, sier du så. Det er ikke noe godt. Bibelen tja dal. Søkje held rujtje hansara. Og ja, hva sier gamla danska? Søger heller Guds rike. Ikke hans rike, men Guds rike. Luther. Doch trachtet nach dem Reich Gottes. Reich Gottes. Og skal si det på at det er viktig. Du vil lese til at vi leser om Satan, at han er et rujtje. Han er enklar, han er et rujtje. Han er en konkurren og en øren rujtje. King James-bibelen, hun tåser om høylegar enklar. Den gamla danska og lutherska bibelen østene, høylegar enklar i Matteus 25. Hesa bibelen tåser bare om enklar. Ikke høylegar enklar. Fløyre ferie tjøkken bibelen. Satan hever fallnar enklar, og han hever et rujtje. Vi skulle ikke lete at de rujtjene fløa saman, renna saman. Hesa her røyne bibelen her fra Byzantium og Antiochia, der sier Guds rujtje. Så vi skulle søkja Guds rujtje, vi skulle ikke søkja bare rujtje hansara. Hvor er hansara? Det er at jeg ser meg her, the one. Det er at her at du, ja, men, det kan være øynfyr til en annen for meg. Det kan være Buddha for en buddhist. Nei, til rujtje Guds, til Israels Guds, til Jehova. Sonen hans er Jesus Kristus. Lukas 12, 31 i føreske King James. Men heldur søkje tid kongadømme Guds. Ja. Det søkje jeg. Det har vi faktisk funnet.